Det her er en oppgave fra boka 'Innføring i sannsynlighetsregning og statistikk', sjette utgave, skrevet av Per Christian Hagen. Og her står det 'I en eske med tre piller er det tre Globoid, fire Valium og to p-piller. Vi trekker ut tre piller tilfeldig, uten tilbakelegging, og lar X være antall Globoid og Y antall Valium i utvalget.' La oss bare ta og skrive ned det siste. X, det er antall Globoid i utvalget. Og Y, det er antall valium i utvalget. Og så kommer spørsmålet, er det positiv eller negativ samvariasjon mellom X og Y, eller er X og Y uavhengig? Gi et intuitivt svar ved å resonnere ut fra trekkesituasjonen. Og trekkesituasjonen, den er jo som så at vi trekker tre piller. Det vil si at vi har tre plasser vi kan velge piller å legge på. Så la oss tenke på først hvor mange potensielle, for eksempel valium, vi kan trekke. Fordi vi har jo fire valium i den eska, så potensielt så kan vi trekke tre valium og legge på de plassene her. Så potensielt så har vi tre y, eller at y blir lik tre. Men hvis vi nå tar og trekker en globoid og legger den her, jeg vet ikke hvilken farge det er på den pilla, men blå er fint. Hvor mange valium kan vi potensielt trekke nå? Nå kan vi kun trekke to valium, fordi vi kun har to plasser å legge de her pillene på. Så siden X gikk opp fra 0 til 1, så gikk Y ned fra 3 til 2, i hvert fall i sånn, hvor mange vi potensielt kan trekke. Og hvis vi nå tar enda en globoid, så kan vi kun trekke én valium, fordi vi skal jo kun trekke tre piller. Så jo større X blir, jo mindre blir Y, og det er jo nettopp definisjonen av en negativ samvariasjon.